Vi har tyngdekrafter i oss fra vi født. Måndagene, regnværet, janteloven. Likevel det alltid noen som sier, glem det, dropp det, gi blaffen i det. Jeg kan fly. Ja, jeg kan fly. Se da, bare se her. Tenk på alt det som drar oss ned. Politikken, tannlegen, djevelen. Helt fra vi var små har vi fått høre. Forsiktig. Nei, ikke der. Stopp, stopp. Du får ikke lov. Men det alltid noen som mangler bakkekontakt. Det alltid noen som aldri ned på. Noen som sier, luften for alle. Se da, bare se her. Se på meg. Som bestemor vi alltid sa, det har aldri vært så mye galskap i luften som i våre dager. Som Wilbur Wright en gang sa, mennesket vil aldri fly, ikke på 1000 år. Vel, bestemor mi og Wilbur Wright skulle ha tatt seg en tur til Sotsji.